Store folkeflyttinger, eller folkevandringer, har alltid spilt en avgjørende rolle i menneskenes historie. Opp gjennom historien har de veltet store riker og ødelagt blomstrende kulturer. Fra omkring 1500 før Kristus var en rekke indoeuropeiske folk på vandring fra Uriame, det opprinnelige tilholdsstedet på Balkanhalvøya. Hetittene var et slikt indoeuropeisk folk som på 1400-tallet før Kristus vandret inn i Mesopotamia, de fruktbare landområdene i tilknytning til elvene Eufrat og Tigris i dagens Iran. Her la de seg under datidens stormakt Babylonia. Hetittene var sannsynligvis de første som tok i bruk jern til våpen og redskaper. Men hetitteriket bestod ikke lenge. Omkring 1200 før Kristus gikk det plutselig til grunne. Arierne var et dannet indoeuropeisk folk som omkring 1500 før Kristus vandret østover inn i Iran og helt øst til dagens Pakistan og India. De søkte gjennom Kyberpasset nordvest i India mot den fruktbare elvesletta langs Indus. De gamle bystatene som hadde vokst fram langs Indus gjennom flere tusen år gikk nå til grunne. Arierne, som var et nomadefolk med kveg, var lite interessert i bysivilisasjonene, som hadde vokst fram her flere tusen år tidligere. I stedet dannet de tusenvis av landsbyer på de store sletteområdene langs Ganges. Ariernes opprettelse av landsbyer kom fra nå av til å prege det indiske samfunnet, og har siden gjort det. På 1100-tallet før Kristus var mange andre indoeuropeiske folk på vandring. Fra den nordlige delen av Balkan og Halvøya kom flere grupper av gresktalende folk, blant annet dorere og jonere, og slo seg ned på det greske fastlandet og på øyene i Egearhavet. Dette markerte undergangen for den tidligere mykenske kulturen som hadde vokst fram sør i dagens Hellas, ca. 500 år tidligere. Det betydde også undergangen for den minoiske kulturen på Kreta og de andre øyene i Egearhavet. I hundrevis av år hadde den minoiske og den mykenske kulturen stått i nært samarbeid med hverandre, ikke minst når det gjaldt handel. Men fra nå av tok de gresktalende stammene over. Latinerne var også et indoeuropeisk folk. De vandret inn og slo seg ned på den italienske halvøya, omtrent samtidig med at gresktalende stammer slo seg ned på det greske fastlandet. En av de latinske folkestammene var romerne. De slo seg ned ved elva Tiber og grunnla etter hvert byen Roma. Til sammen la grekerne og romerne grunnlaget for den gresk-romerske antikken. Antikkens verden var områdene rundt Middelhavet. Den politiske og kulturelle utviklingen som skjedde i de mange hundre greske bystatene og senere i Romerriket, mellom 800 før Kristus og 500 etter Kristus, danner sammen grunnlaget for den europeiske kulturarven. Romerriket gikk i sin tur til grunne gjennom de germanske folkevandringene 400-500 etter Kristus. Fram til da hadde germanske folkestammer vært holdt utenfor rikets grenser, men nå flommet de inn over grensemurer og grensefestninger fra nord og øst. Viktige årsaker til de omfattende folkevandringene var overbefolkning og sult. I tillegg presset en asiatisk folkestamme, hunerne, på de germanske folkene fra øst. Innenfor grensene av det tidligere Romerriket ble det nå opprettet en rekke mindre germanske kongedømmer. Senere har erobringer og kolonisering endret bosettingen i verden. Så å si hele Nord-Amerika, Australia og New Zealand er befolket av innvandrere, først og fremst europeere, i løpet av de siste 2-3 århundrene. På samme tid flyttet også mange fra den europeiske delen av Russland østover til den asiatiske delen av Tsarens rike. En svært tragisk form for folkeflytting er slavehandelen over Atlanterhavet mellom 1550 og starten av 1800-tallet.
Om lag 12 millioner afrikanere ble fraktet over Atlanterhavet, til Nord- og Sør-Amerika og til øyene i Karibhavet, for å være arbeidskraft i de europeiske koloniene i Amerika. Tallet blir mye høyere hvis vi tar med alle som mistet livet underveis til kysten, eller ombord mens de var stuet sammen i slaveskipene. Verken før eller senere har det vært tilsvarende tvangsflytting eller kjøp og salg av mennesker. I den samme perioden tok også araberne til fange afrikanere, som de solgte som slaver i Midtøsten, i områdene rundt Rødehavet og på øyene Indiahavet, som Mauritius og Reunion. Den arabiske slavehandelen, som hadde sitt utgangspunkt i Sudan og langs kysten av Øst-Afrika, mellom Somalia og Mosambik, omfattet over 5 millioner afrikanere. Både den atlantiske og den arabiske slavehandelen hadde altså sitt utgangspunkt i en verdensdel, som på forhånd var tynt befolket. I en tid med rask befolkningsvekst andre steder i verden, ikke minst i Europa, førte slavehandelen til at Afrikas andel av befolkningen på jorda sank kraftig. Men reduksjonen i folketallet viser bare en del av virkningene av slavehandelen. I tillegg kommer all den lidelse og smerte som er knyttet til denne perioden i Afrikas historie, der folk ble revet opp fra familie, hjemland og lokal kultur.